Rồi. Ok rồi. Ta så vis den här kanan med oss nu ska göra här. Se hvor mye fart han skal ta. Hvor mye han klarer å sprute bort på oss. Det blir så grisete! Vi må ha på firehjulstrekken! Det blir grisete! Nei. Faen! Det er så dypt! Det er jo møkket allikevel, jo. Vaske må du gjøre vel. Se, det er så dypt! Det er dypt, altså! Det er så dypt! Altså, det er ikke mer enn midt på jorda, eller hva er det? Det er ikke det. Kan du ta den? Du kan jo ikke hoppe uti da, vet du! Nei, det er ikke dypere enn sånn. Er det ikke ut? Han kjørte over deg med C-tekken. Gjorde det? Ja. Han la fra deg hjelmen, du ser hjelmen ligger jo der. Faen, han gikk om den. Bånd, tror du, vet du? Ja, det er en kavan. Ja. Rune, kjør først da! Vi visste at du ikke klarte å by der, så! Fitt til helvete, altså! Du må sette deg på firehjulstrekken, Knut! Du må gå inn med firehjulstrekken! Det er også det! Fy faen! Jeg må tro det er så god! Han ligger nedpå, eller? Det gjorde C-tøkken nå! Prøv å skrive! Du må gi mer fart, ja. Og så skal vi ta den der, tror jeg. Bakhjulstrakk. Kom med stroppen din her!
Det går så fint! Ja, ja, ringeknekken kjørte rett uti. Ja, ja. Kjørte rett over. Det er køtt. Pappa, nå må du dra på akkurat når han skal sette seg på. Don't fight.